Det er bare to følelser som aldri kommer til kort morsinstinktet og dødsfrykten. Selv mannens omsorg bunner i morsinstinktet i ham, og Guds frykt er dødsfrykt, forvandlet og forstått som Guds frykt i oss. Frykten for å skape det sin egen udødelighet, skade sin egen integritet gjennom å skade andres. Andre, men høyst vaklende følelser er toleranse, åpenhet, ærlighet, vennlighet, mot, medmenneskelighet, kjærlighet Stol ikke på dem som dyder i en presset situasjon! Ja, men den menneskelige anstendighet, da, sier humanisten, den holder vel. Anstendighet Å, kyss meg i ræva!